3 minutter om markedsføring på Google. Google Ads annonsesystemet til Google. Her kan du som annonsør nå personer som aktivt leter etter dine produkter og tjenester ved bruk av søkeord. Eller du kan nå personer som kan tenke seg å være interessert i hva du tilbyr basert på tidligere adferd og interesser. I Google Ads så kan du sette opp en rekke ulike typer annonser, for eksempel som kommer opp i søkemotorer, som kommer opp i YouTube, som i Gmail, bannerannonser, i aviser. Altså du kan annonsere hvor som helst, når som helst, hva som helst. Annonsering, det skal lønne seg, og det vanskelig å finne en mer lønnsom annonsekanal enn Google Ads. For her har du nemlig en unik mulighet til å målrette deg mot de som aktivt leter etter produktene dine gjennom å søke i søkemotoren til Google. Hvordan fungerer da egentlig annonsering i Google Ads? Hvilke ord en søker en potensiell kunde bruker i Google hvis han interessert i produktet ditt veldig viktig å vite. Når du vet hvilke ord kunder bruker for å nå dine produkter, så kan du sette opp annonser som vil bli synlige når potensielle kunder bruker disse søkeordene. Annonsen dine skreddersyr du så til søkerordet, annonsen vil vises over de vanlige søkeresultatene på Google sin side. Så det er liksom vanskelig å forestille seg mer målrettet form for annonsering. Altså hvis noen da søker etter klesmerket Holzweiler, så vil Holzweilers sin annonse dukke opp først i søket. Konkurransen mellom annonsører fungerer som en auksjon der både kvalitet på annonser, kvalitet på nettstedet ditt, samt hva du villig til å betale, med på å bestemme annonseplasseringen din. Og Google veldig opptatt av å gi brukerne sine relevante søkeresultater. Det nemlig det som gjør at folk ønsker å bruke Google sine verktøy. Så du må på en måte, du kan ikke betale deg til toppplasseringen. Du må lage så gode annonser som gjør at du kommer fram på Google sine søkemotorer. En Google Ads-konto består av ulike kampanjer med tilhørende annonsegrupper. Så i annonsegruppene så lager man annonsetekster og søkeord. På kampanjenivå setter du dagsbudsjett og valgt kampanjetype, målgrupper, budstrategier og så videre. I annonsegruppen så oppretter du annonsene dine, legger til søkeordene og setter maksbudene dine. At man lager så en veldig sånn systematisk ting. Og hvis man da søker for eksempel, man skal selge både kjoler og jakker, så vil man ikke treffe på søkeordet jakke hvis man søker etter kjole og din forretning sitt navn for eksempel. Så alt blir sånn veldig, veldig målrettet inn imot akkurat det du skal selge, og det det som gjør Google Ads veldig virkningsfullt, og at det kostnadseffektivt i forhold til hva du betaler og hvor mye du vil bli synlig på nett.